Radioen digitaliseres. Nå kan alle høre digitalradio i bilen. Med DAB+ får du flere kanaler på veien også. På utkikk etter ny bil? Spør etter DAB+. Har du FM-radio i bilen fra før, kan den oppgraderes med en DAB+-adapter. Eller du kan bytte ut FM-radioen med en ny DAB+-radio. Les mer om hvordan du får DAB+ i bilen på radio.no.